En annen ting som jeg synes er morsomt er at du er jo, altså alle samtalene jeg har med pasienter er veldig sånn konstruerte i forhold til den målrettede samtale, og ligner veldig lite på andre samtaler jeg har med folk ellers, har jeg sosiale settinger, så det er veldig vanlig for meg å snakke med voksne mennesker om hvordan avføringen deres er. Det er veldig rart at de svarer veldig alvorlig. Hvis du spør noen, bare hvem som helst her inne på hvordan avføringen, så får du bare fuck you og tar deg etterpå, liksom. Men der er det bare sånn, ja, nå skal du høre på onsdag, så var det sånn passe på torsdag, så var det, ja, kanskje litt bløttere, men det var ikke helt... Folk svarer så jævlig nøye på sånne spørsmål, det er veldig rart. Fyrste spørte meg om du, er det noe annet at avføringen er mørk utenpå lys inni? Jeg vet ikke, men det er ikke normalt å vite det, altså. Du har et alt for nært forhold til din egen avføring. Drikker du bantersjokolade, hva faen er det for? En annen ting som jeg har hengt meg opp i er... altså, du skal vite en del vitale mål og sånne ting, og det å spørre jenter om hvor mye de veier, det er plutselig ikke lov. Da får du sånn uttrykk i trynet som om de prøver å kvele en fis, de bare sånn, åh! Hørte ikke, altså, hvor mye veier du, og bare... Jeg kan si det, men jeg må drepe deg etterpå, altså, nei. Og en annen verden, så er det hemmelig, altså... Det er jo... jenter i Norge er mer villige til å vise seg bikini på stranden om sommeren enn å si mye de veier. Altså, det er liksom den fysiske utfoldelsen din som avgjør om du er seksuelt attraktiv eller ikke. Det er ikke det tallet. Altså, ingen som sitter og runker til tallet 52. 52, konge! Baby på 21,16, altså. Du møter ikke sånne folk, og hvis du gjør det, så er det ikke noe samle på, liksom. Så er det liksom... grei matte. Altså, er det ikke sånn at når du avslør det tallet, så ser du, åh, altså, det er ikke noe du veier på, åh, nå ser jeg 250 kilo. Jeg trodde bare du sto jævlig nærme, altså.